Hei YouTube, nå skal jeg vise deg Habbo som sikkert synes av andre, men jeg må ikke se på kanalen mitt eller noe sånt. Sånn. Det er bra. Han gjør noe på glede på glede. Det synes jeg ikke er dette barn som er nødt. Jeg vil ha spillet med hårse. Det ser bra vel. Men du har ikke tatt... Vent! Du kan jo bruke... Du vet den shotgunnen? Ok, jeg går til denne. Så du kan bruke den? Wow! Her er det mange, ass. Har du det? Du kan tykke vi bare... Hvis jeg legger sånn på hver vis, så... Lett finner jeg bare... Ok, knek egget. Ja, jeg ser her ved det, altså. Kjøpe en bruk. Se til hvem du bytter med. Plutselig bytter du en helt random person med deg, og du tror det er han eller hun. Du skal og til også gi deg feil, og så oppnå. Det er sjefen min. Som jeg kaller skjevelse. Skal vi spane? Skal vi se hva den... Jep. Kan du kjønne? Åh, koser. Sier jeg... Kjenner du agent når du... Ja. Vi blir også med. Vi er best. Jeg bare kom bak her, så kommer jeg over. Venner. Vi er beste venner. Ja, vi møtes i basen din nå. Ring han og be han komme på. Vaskerommet. Ja, vær sånn, ja. Er det ikke lett at du bare kommer over på min side? Han pleier ikke å spille så lenge. Ring han og be om han kommer på. Han pleier ikke å spille så lenge. Tror jeg. Tror meg. Mm. Han var på samme vei i går klokka 23.25 klokka 00 og hotellet stengte. Nei, du drøpte meg ikke. Ok. Han kommer på etter hvert. Ok, jeg bare kommer opp på min side. Men jeg bruker... Jeg lager en YouTube-video. Nå. Den eneste sjansen å komme seg over er... Ja, vi har fått håpet det. Nå går vi snart og snart. Nå går vi og snart. Ja, ok. Hvor er det? Vi får håpe han kommer med den. Du vet det der bilverkstedet, så går det inn sånn hjørne. Vet ikke hvem jeg først kom. Her er jeg. Åh. Ja.
Gå inn i et rom. Nei, jeg vil ikke. Må jeg også? Ser vi noen mistenker eller noe så... Inn i vaskerommet. Så er det ikke. Ok, jeg må skru av dessverre. Ha da. Lag ut. Logo. Sånn. Close all the tabs. Det var det jeg fikk se på i 6 minutter.